3, 2, 1, kjør 50, 5 høyre, nipper kort minus, åpner og grønn 20, 5 høyre og grønn hold inn, i kort 5 venstre, i 4 høyre minus, asfalt, 80, flett 6 høyre minus, 20, flett grønn 40, easy 6 venstre til 1 høyre lang, asfalt, åpner flett over grønn, i 6 venstre 20, horn i 6 venstre 20, hornhold høyre, til 1 venstre pluss, åpner flett, 80, 6 høyre hold ut, nyper hornhold, åpner flett, 80, hold inn flett 6 høyre minus 20, flett grønn 50, easy 6 venstre til 1 høyre lang, asfalt, åpner flett over grønn, i flett 6 venstre 20, mål 30, 4 høyre til vinkel venstre.